når han sier jeg. Jeg. Liker jeg det? Da det som om han sier vi. Vi. At det ikke bare han og jeg. At det større. Det var sånn det var da vi traff hverandre. Og det ennå sånn. Ennå. Men ikke helt. For Carl ikke helt seg selv. Han redd. Vi har det jo bra, du og jeg. Redd for at han tilhører et Norge. Et Norge som det snart bare resten igjen av. Ja. Det sier han. Men vil han egentlig vite? Fernando! Det tida, vet du. Jeg vet ikke. Det var ikke sånn da vi var unger og prøvde å henge bak på bussen. Nei. Nei. Noe forskjell at nå har vi betalt billett, og likevel så må vi jo løpe etter. Ja? Men vil han egentlig vite at det en kjempeavstand mellom hva vi og hva som endrer oss? Det noe mat? Det alltid mat i kjøleskapet vårt, å ja. Det vist ikke noe særlig viktig å produsere noe her i dette landet lenger. Men du, verden som det snakkes! Jeg har alltid holdt i noe. Et verktøy, et emne, hånda di. Men nå hender det at jeg sitter og ser på hendene mine og lurer på hva de kan brukes til. Til et tastetrykk, kanskje? Hva? Men de sier at om noen år så også nettbrettene borte. Ja, da får vi vel teksten på innsida av øyelokka da. Ja. Og så kan vi bare lukke øynene og få svaret. Ja, fint det akkurat. Hva har du gjort av fjernkontrollen da? Oi. Noen ganger det som om han blir borte for meg. Enda vi sitter ved siden av hverandre. Det rart. Vi sitter der. Og ikke vi. Og da begynner jeg å tenke på hvor innviklet et menneske At vi skrudd sammen i atomer. Og at hver sjel spunnet i 20 millioner kilometer DNA-tråder. Og at hvert menneskes tråder rekker 500 ganger rundt jorden. Hva sa du nå? Ja da, det mat i kjøleskapet. Ja, jeg tror jeg tar meg en blings. Og når vi en gang blir borte for godt, da blir vi til slutt en håndfull støv. Det fordi vi blir til. Det fordi vi blir skapt. Atom for atom. Det fordi hver sjel spunnet sammen i 20 millioner kilometer DNA-tråder at vi blir menneske. Hvis jeg lagde en tråd av alle trådene i meg, kunne jeg strukket den rundt jorda 500 ganger. Hvor mange hadde jeg vevd inn i livet mitt? Hvor mange hadde kommet inn i mitt? Så når vi så sinnrikt skapt, hvorfor skal vi ikke tenke? Hvorfor skal vi ikke gjøre det som riktig? Det lever et håp. Hva
Fernanda. Ja? Nå sitter det folk overalt og glaner og glor på disse skjermene. Det var ikke sånn før. Nei. De kommuniserer, men det jo faen ikke mulig å få tak i dem. Jeg har så lyst til å riste i det der. Ja, og så skal du få til det, ja. Ja, jeg kan jo skrive det. Skrive det? Ja, på datamaskinen min. Hva? Ja, det noe fint med datamaskiner også, skjønner du. Du kan skrive din egen virkelighet. Ja, nei, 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 ikke gjør det. Virkeligheten enda mer pessimistisk enn meg. Tør du ikke? Det ikke det, da. Ok, vi prøver. Jeg skriver deg inn i fagforeningsstyret. Du behøver ikke det. Jeg jo medlem av styret, jo. Ja, men ikke på den måten jeg gjør det. Så har du tenkt å skrive at styret i foreningen er annerledes enn det egentlig er, da? Da trenger jeg det, da. Martin! Gamle retorikk fra 1900 og Steinøks. Men vil alltid være i forkant, har nettopp oppdaget at det noe som heter skjerm. Fordi villig! Seieren følger våre faner fram gjennom stormer og strid. Løft dem høyt i sterke hender over vår jernharde tid. Altid sitter med nesa i en skjerm. Og så har vi deg da, Carl. Hva? Som ikke vil høre snakk om det. Jeg? Jeg kan jo begynne med dere. Hvorfor det? For det jeg visste. Dere tør ikke snakke om det som løfter. Du tør ikke. Tør ikke? Jeg har ikke sagt at jeg ikke tør. Elsker du meg ennå? Du vet at det to måter å håndtere et kvinnefolk på. Ingen av dem funker. Ja. Det klart jeg elsker deg. Jeg tør. Ok. Da begynner jeg nå. Jeg vandrer med et eller annet, hva er det nå det heter igjen da? Jeg skriver i møterommet. Hvor blir han, Kale? Tipper han driver og svetter over et eller annet velkjent. Åja, hva da? Digitale reiseregninger, for eksempel. Åja, jeg trodde du mente... Ja. Nei, glem det. Men du, Willy, mens vi venter... Kan ikke du bare være litt stille? Jeg driver og laster ned en app her. Over digitale reiseregninger? Nei. En sånn som oppgraderer hjernen. Angst! Ditt navn er morgendagen! Der! Der har vi den. Du, se. Det er ikke reiseregningene som er problemet, det er oss. Vi er sinker. Ja, men etter at reiseregningene ble digitale, så bruker jo oldisene lengre tid på å fylle dem ut enn på å reise. Og du er som klubbledere flest, ikke noe unntak. Jeg bruker i hvert fall ikke hele dagen på å glane ned i en telefonskjerm. Det en datamaskin som man kan ringe med. Fartbevegelsen står foran store utfordringer! Og dem skal du løse, Martin. Der var du, ja. Ja, og hva har du på dagsorden i dag, da? Vi har pålagt oss å drøfte at alt blir digitalisert. Det tar over hele arbeidslivet. Hallo! Dere, se her da. Se på denne fete appen her. Oi. Det en app om produktivitet. Ja, det tenker og driver vi her i forbundsstyret, for eksempel. Som om det var et gammelt håndverktøy vi bruker. Dere to forholder dere til datateknologi som kjerringa på Eidsvoll da hun så det første toget. Jaha, hva sa hun? At det aldri kom til å gå. Aha. Og da det gikk... Ja, så sa hun at det aldri kom til å stanse. Altså, kunne vi se til å komme i gang her, eller? Ja, kom igjen. Vi skal drøfte digitaliseringen.
Det tar over hele arbeidslivet. Alle på jobb idag bruker dataverktøy. Vi som slaver av det greiene. Ja, men vil du se å legge bort det greiene her? Men jeg fikk noe på Snapchat her. Selv om du dritgod på datavillig, så det som Carl du også. Hva? Hæ? Ja. Du sitter på det der toget, Eidsvollstoget, som ikke går og trekker ned rullegardinen og sier, hallo, se her da. Det en på Oslo-kontoret som har sendt et bilde av Gerd Kristiansen som smugrøyker. Hva gir jeg? Og sammen med Jonas. Hva? Ja da, du dritgod på data, Willy. De ser seg om, og så tar de det magedraget. Vi sitter liksom på den Eidsvollstoget, dere. Hva det? Men altså, digitaliseringen. Ja. Mm. Ja. Jeg spør, og jeg spør igjen. Tenker og driver vi her i forbundet som om det var et gammelt håndverktøy vi bruker? Ja, vi har fått med oss det nå, ja. Altså, vi har bedt om å komme med innspill. De styrer at vi snart kan drive og holde møter i skyen. Skyen? Du tror vi skal ha beina på jorda, jeg. Og nå skal de få seg et aldri så lite sjakk. Sist gang vi hadde møte, så skjønte jeg at dette ikke går lenger. Så jeg har hyret inn en konsulent. En konsulent. Hva? En konsulent? Når vedtok vi det? Jeg fant en som kanskje kan hjelpe oss å se det på en annen måte. En som for eksempel mener at våre medlemmer våre kunder. Kunder? Er det som så bra med Martin, vet du, Carl? Han alltid i forkant. Han så i forkant at han løper fra seg selv noen ganger. Martin! Og hun kommer der! Spørsmål, når vi nå står overfor en helt ny situasjon, slik vi gjør i våre dager. Da gjelder det at vi i våre bestrebelser på å finne den rette vei, går ut bredt og henter inn ulike synspunkter. Sonja Mestermann her. I Damnum International. Ja. We will make you shine. Og det vil jeg bare si, at det høyt forankret dypt inn i ledelsen, at vi med dagens tilbud av muligheter ikke har råd til håndhevelsesbistand gjennom en resultatreform, der de sektorovergripende utfordringene dere står ovenfor, kan frembringe de rette synergieffekter. Det skjer, og de skjønner det ikke. Hæ? Nei, men, Carl, Willy, hæ? Vi kan ikke late som lenger. Vi må finne måter å kommunisere på, og da må vi altså lytte til folka på den andre siden som faktisk styrer, og som kan noe om det. Det handler om et forsterket fokus på ledelse. Ja, nettopp. Et viktig budskap i en ny digital kommunikasjonsplattform som Damnum International. We will make you shine. Kan bidra betydningen av klare mål og resultater. Så du klare? Ja, og jeg tenker at dere må ha insentiver til en sterkere omdømmebygging. Ah, wow!
samtaler. Sammen med dialogmøter der vi går fra analoge læringsplattformer. Det skjer, og vi skjønner det ikke. Martin, dette her vås. Det mulig, men Martin, han har vyer. Vås? Ja. Dame høyere utdannet, og det vil jeg bare ha sagt. Det sånne som hun som knuser fagforeninger, og så gjør dem til... Digitale samhandlingsprosedyrer, der vi i Dagland Internasjonal kan hjelpe dere med etableringen av en målrettet styringsdialog. Målrettet styringsdialog? Ja, altså, det samme hva jeg foreslår i kveld. Det samme hva jeg kommer med i kveld. Alltid så kommer disse som klamrer seg til bort i og sier «Jeg føler bare aner, men jeg føler snart bare våre aner!» Akkurat! Nettopp derfor må vi etablere en ekstern styringsdialog. Ekstern? Nei, dette gidder jeg ikke, altså. Jeg skjønner ikke hva du der snakker om, jeg. Jeg går! Nei! Ikke gå, Carl! Kom tilbake! Ikke denne gutten, nei. Vær sterk, vær trygg, vær med! Jeg skjønner ikke hva pokker er det der for noe! Det var New Public Management. Det var en gud som heter Markedet. Han styrer verden, så fred være med hans navn. Men det var også en beskjed, Carl, om at du kanskje har parkert i et annet tiår. Jeg? Så vær varsom med hva du sier. Hurtig til å lytte, men langsom til vrede. For markedet liker ikke mennesker. Og kaldt blod har gjort større skade enn tåke på loftet. Jeg måtte bare gå, jeg. Hvis et hode og en datamaskin støter sammen... Ja, men det gjør det vel ikke. Og det klinger hult. Er det noe mat? Kan vi da være sikre på at det er datamaskinen vi hører? Ja, er det noe mat? Ja, det er mat. Jeg tror jeg tar meg en blings. Vi har alltid vært så glad i hverandre, han og jeg. Og nå er barna blitt voksne, og det er så deilig å stille her hjemme. Hvor er den gulosten da?
mens verden raser videre, og alle tror de skjønner hva som skjer. Har du hørt den? Det er to store klasser i verden. Det er de som har mer mat enn matlyst, og så er det de som har mer matlyst enn mat. Ja. Pappa pleide å si, fagforeningen er mitt bedehus. Guds tro, sa han. Det er en blind mann som går inn i et mørkt rom for å lete etter en sort katt som ikke er der. Ja, jeg tror det var noen hadde lest et sted. Ja. Men da sa Karl til ham, det er fagforeningen og bedehuset som har bygget det moderne Norge. Og da så han på meg, og så sa han, er det en klok mann du har finere der, Fernanda? Ja, det sa han. Ja, det sa han. Ja, jeg lurer på hva han hadde sagt nå, hvis han hadde sett oss sitte her foran skjermene våre. Å, der har vi han også. Kom inn, døren er åpen! Hei, Willy! Hei, Willy! Ja. Nå har Martin tiltatt fullstendig. Han driver og sender mailer og greier. Oi. Møte er hevet. Ja, nei, det skulle aldri vært sant, spør meg. Dere, skal vi se på arena? Ja. Velkommen til arena med... Katrine Lunde! Debatten i kveld stiller spørsmålet. Hva er fagbevegelses framtid i et samfunn der teknologisk revolusjon preger arbeidsliv og fritid? Se, her er det mutteren da hun sto på stand, for vi over 60 hadde tatt en droppe. I dag er det to verdensspillere som tørner sammen. Mutteren kan det der, det var ingen som er. Verdensspillene tørner sammen, og det blir underholdning. Nyheter er fortellinger, og virkeligheten er det ingen som stoler på. Sonja Messermann. Hei, Willy, der er deg, Jørgen. Du leder en kommunikasjonsbedrift. Er det en fordel for næringslivet om fagrørsla ikke klarer sitt samfunnsoppdrag? Vel, det vet man jo ikke. Markedet vil avgjøre også dette. Men? Dette fokuset har viktige indikasjoner på det som karakteriseres som et eksempel på det som kalles en prinsipal agent-situasjon. Det er så mange genier nå for tida. At vi får være glad for alle vi slipper. Messermann! Denne typen situasjoner er generelt kjennetegnet ved at en prinsipal ønsker at en agent skal gjøre en jobb. Nei, dette her, altså. Jeg må få svare. Men det er umulig. Da kan man seksjonere selskapet og konkurranseutsette de enkelte delene av det. Slik at for eksempel ingen er fast ansatt. Ingen er fast ansatt. Som? The Norwegian way, på en måte. The Norwegian way. Ja, se her, Siv Jensen har twittret om Henrik Wergeland, som sa at som insektet stikk i muslingen avle fornærmelsen kunne bærler i mitt hjerte. Martin Gjerstad, du er organisert i Fellesforbundet og klubbleder. Ja, Martin! Han sa ikke noe om at han skulle være der, han! Hvordan er situasjonen for fagrørsla der? Vi sliter med kommunikasjonen i fagbevegelsen. Det er et demokratisk problem som til slutt blir et samfunnsproblem. Jeg merker det hver dag. Dikken. Jeg? Nei, han. Det er tungt, fordi vi ikke når tak i medlemmene.
det skaper forestillinger som feil. Han på kontoret har en overbevisning om hun på verste som ikke stemmer. Vi kommuniserer snart så mye at vi ikke får tak i folk lenger, og det skaper misnøye. Men dette stemmer jo ikke. Folk fornøyde, de. Ja, ja, det mulig det, men det ikke jeg. Og så rett inn i debatten med dem. Rett inn i debatten med dem! Hvor Securitas? Hvor Securitas? Securitas! Securitas! Martin! Hvor står du der og smisker med markedskreftene nå? Hva er det med deg? Hva har ikke noe mandat til å være her nå? Jeg har vel mandat? Jeg har ikke mandat til at jeg må være en medlem. Folk fornøyde, de! Kan du bare komme? Nå har vi mandat til å være for meg. Slå de greiene der! Ikke mandat! Kom igjen, Carl! Det tydelig, Martin! Kan ikke du bare ta? Det tydelig, Martin! Og nå det på tide med et skikkelig sammenbrudd! Raser alt sammen! Sjelløs. En som legger sammen en, og som i kraft av det har forandret verden. Computer, tidligere et ord brukt om kvinner som gjorde matematiske utregninger. Nå maskin som samling mekaniske og elektroniske komponenter, som ved hjelp av programmer kan utføre arbeid effektivt. Meget effektivt. Og nå skal de alle sammen settes på prøve. Hva? Jeg tror jeg kan klare opp i dette her. Fernanda! Fernanda! Ja, kjære. Hva var det som skjedde nå? Her om dagen sa du. Jeg har det bra, men jeg vet ikke om jeg liker tida jeg lever i. Hvorfor gjør det så stort, tenkte jeg. Ikke like tida si. Du er jo en del av den. Ja, jeg er med. Men det han egentlig sier, er at han liker verden som den var. Jeg liker verden som den var. Derfor vil han ikke endre den, selv om den endrer seg. Og han som var så vis. Det var jo derfor jeg slo meg sammen med ham. Han løftet. Og under det han sa, hørte jeg hjertet tale. Urolig. Et urolig hjerte. Men han har denne sjansen nå. Et opphold i den kunstige virkeligheten. Han har fått den. Jeg har gitt ham den. Men skjønner han det? At datamaskiner bare kan gi de svarene vi har programmert dem for. At nettet bare kan to ting. En, gjennomgå oppsamlet informasjon. To, distribuere det. To ting.
Vi er jo bare vanlige folk. Vi er jo bare vanlige folk, han og jeg. Vi kan ikke melde oss ut av verden. Det har vi ikke råd til. Oi, trykket jeg feil nå, eller? Ja. Det er noe kjent med den summinga. Ja, det er som bier. Komponenter! Ja, Willy! Det lukter elektronisk støv. Vi fagbevegelsen liker ikke dårlig inneklima. Det ser ut som et slags system. Herregud, jeg vil ut herfra! Hjelp, hjelp! Ha, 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 vil ut! Men det er bare Willy som har litt peiling. Her er det jo stappet med alle de fete programmene, jo. Hvor er vi? I en computer. En computer, tidligere et ord brukt om kvinner, som gjorde matematiske utregninger. Nå maskin, maskin, som samling mekaniske og elektroniske komponenter, som ved hjelp av programmer kan utføre arbeid effektivt. En computer, tidligere et ord brukt om kvinner, som gjorde matematiske utregninger. Nå maskin, maskin, samling mekaniske og elektroniske komponenter, som ved hjelp av programmer kan utføre arbeid effektivt. Guitar Hero! Dere skal lagres
franske fylke inn I Norge for å bære, bære den fram til seier. Nei, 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 det var jo helt feil. Nå, ja, denne algoritmen kan åpne maskinen. Det et dikt. Jeg manns minnekort. Hei, det noen som har lagt ut en... Algoritme? Hæ? Jeg øynene som ser I serveren. Ja, ja, en algoritme, altså en nøyaktig beskrivelse av en serie operasjoner som må gjøres for å løse et problem. Men jøss, den algoritmen ser jo ut som et dikt. Jeg kildekoden I kretsens diktatur. Vær forsiktig nå, Willy. Aha! Jeg maskinvaren som snur seg I en setning. Ja, Willy, der har du det! Jeg natta som stiger opp gjennom programmet. Bra, Willy! Jeg en utvei når ordene skammer seg I maskinens munn. Ja, utvei! Ja, utvei! Algoritmen et dikt, og diktet en oppskrift. Og når oppskriften gjennomføres, åpner programmet seg. Willy! Hvor går Karl hen? Han skal ut. Ja, men hva med vårs? Fall på kne for alt som nytt. Penger natur, naturen på skjær. Om noen må ut, vel, vel. Om noen må gå, vel, vel. Jeg Jeg den lagrede kjærlighetsmail. Ah! Martin! Willy! Ah! Fernanda! Fernanda! Ja, kjære. Ah! Oi! Oi, der du. Ja. Ah! Martin og Willy og en konsulent, de der inne. Hvor da? Der inne I programmet, de kom ikke ut. Ja, det var I så fall ikke lenge. Hva? Nei, du skjønner, det sånn nå. At hvis du skal endre noe, hæ? Så kan du bare berøre det. Kan du ikke bare skrive dem ut da? Men jeg trenger jo ikke det. Du kan bare stryke det ut. Stryke ut? Ja, som om du ga et kjærtegn. Kjærtegn? Ja, ja det vet jeg at du kan. Ja, stryk det ut, da. Si meg, når fikk du berøringsangst? Oi. Se der, ja. Og så stryker du en gang til. Du, Fernanda, Hvorfor gjorde du det der? Hvorfor lurte du oss inn I all denne galskapen? Ja, det kan vel du svare på? De andre jo der ennå, de kommer jo pokker ikke ut, ja. De andre I virkeligheten. Hæ? Virkeligheten? Ja. Ja, på landsmøtet, for eksempel. Åh? Ja. Du har bare vært inne I en hjerneforsterker. Hva sa du nå? En hjerneforsterker? Ja, I en datamaskin. Men bare du, de andre har ikke vært der, de. Dette her blir litt for innviklet for meg, altså. Det vi som innviklet. 20 millioner kilometer DNA-tråder I hver eneste en av oss. Det vi som den lagrede kjærlighetsmailen. Men det var tastaturet. Som laget alt sammen. En forlengelse av armen. Aha. Ja vel. Men armen, noen må jo føre den armen. Ja, det klart. Se på den, du. En pen. En pen.
Det er også en slags teknologi, ikke det? Nå skjønner jeg ikke helt. Nei, nå skjønner ikke du helt, nei. Men det er mange som er redd for en fri penn, ikke sant? Jo, jo. Ja, den kunne jo komme til å skrive om store spørsmål for alle. Hvorfor snakker vi ikke mer om oss? Hvorfor tenker vi ikke større om kultur? Sånne ting. Det var sånne ting jeg begynte å gruble på da jeg var der inne, før du rakk å skrive meg ut. Ja, men det var jo ikke virkelig, Carl. Hva? Virkelig, jo. Visst var det virkelig. For meg var det virkelig. Ja, visst var det virkelig. Jeg begynte å tenke på at jeg kan jo ikke henge bak på den bussen som en jævla sinke lenger. Jeg kan ikke la meg styre og herse med folk som behersker denne her hjerneforsterkeren bedre enn meg. Ja, sånn som deg, for eksempel. Selv om du tukler litt med trassatur iblant. Ja. Nei, nå ble jeg virkelig sulten, jeg, gitt. Ja. Var det noe mer mat i kjøleskapet? Ja da. Mer enn nok der. Da tror jeg går og tar meg en blings, jeg. Du, Fernanda. Ja. Takk. Jo. Jeg stryker det ut. Hva sa du? Jeg får så lyst til å begynne på nytt. Nå begynner vi på nytt! Oi. Det er ikke som å bli borte. Det er som når vi blir filtret i hverandre. Atom for atom. Atom for atom. Det er som når vi alle blir en håndfull håp igjen. En håndfull håp som er filtret opp av støv. Likevel vil det være oss, hver og en. Vil det være oss, hver og en. Men om det lever et håp, heter det oss. Alle og en, oss, alle og en, oss, alle og en, oss, alle og en, oss, alle og en. Thank you.
Ja, jeg må si dette var en kjempeforstilling. Så Pål Øverland, du får komme ned, du har vært regissør. Vi har jo gitt Pål et oppdrag om å prøve å få fram hvordan ny teknologi påvirker oss. Påvirker verdiene våre, alt fra demokratiet til markedet, i fritid og i arbeid. Og jeg må si, dere har levert. Det har vært en fantastisk opplevelse å kunne få sitte på første benk og overvære denne forestillingen. Så har det vært mange som har vært engasjerte. 44 stykker, tror jeg. Og så har det vært en del som har stått i bresjen. Og dere har produsert godt. Gi deg en god applaus, gode venner. Vi begynner der borte da. Jeg tar gjerne imot din applaus til